Det er en viktig sak for mennesker som har demens, for det spårene, og det er et samfunnsspørsmål, for vi bruker store ressurser på å lete etter mennesker som blir borte på grunn av sykdommen sin. Men den aller største kostnaden er jo for de som blir borte og ikke har lang tid å finne eller ikke blir funnet. Så vi er opptatt av dette her fordi det handler om frihet, muligheten til å ta vare på det som er godt i livet, fortsette å kunne gå ute, bruke naturen, gå til butikken selv om du har fått en sykdom som svekker orienteringsevnen. Og det andre er tryggheten i det, at du vet at blir det feil, så blir du funnet igjen. Og for pårørende at de vet at det er hjelp å få hvis noen blir borte. Er det mye bruk av GPS for personer med demens i Norge i dag? Det er alt for lavt. Vi har nær 77 000 mennesker med demens, og det er 1300 som har dette tilbudet. Så vi er veldig langt unna et mål om at alle bør få et sånt tilbud. Så vi håper jo at kommunepolitikerne står på valget nå, kommer med store løfter og enda viktigere at de leverer etter valget. Og hva bør de gjøre da, disse politikerne våre? Dette er jo kjent teknologi, den er på plass, så det er jo rett og slett å sette i gang. Og det er ikke en veldig kostbar teknologi også, men det er en teknologi som gir store gevinster, både for kommunebudsjett, fordi at folk kan bo hjemme lenger, men først og fremst fordi det gir bedre liv for de som er rammet av sykdommen demens.